Dette kaffeutvalget I en norsk matbutikk. Vet vi egentlig forskjellen på alle disse produktene? Spiller landene kaffen kommer fra noen rolle? Hva slags forhold har vi til smaken på kaffen vi drikker? Yes, Gracie. Cup of coffee before I start out. Vi ligger jo helt på verdenstoppen når det gjelder konsum. Kaffe ikke bare kaffe. Og det mange som ikke tror det. De tror ikke de kan smake forskjell på kaffe. Der en kjempestor verden av nyanser som setter en smak inn I det som kaffebønn. Jeg tror det ganske mange innovasjoner og ideer som klekket rundt en kopp kaffe. I Norsk Kaffeinformasjon så har vi målt kaffekonsumet helt tilbake til begynnelsen av 60-tallet, og det veldig, veldig konstant. Så per capita så ligger vi på mellom 8,5 og 10 kilo. Det har vi gjort helt siden begynnelsen av 60-tallet. Det tror jeg skyldes at vi har veldig høy kvalitet på kaffen, som importeres til Norge. Og vi ligger jo helt på verdenstoppen når det gjelder konsum. Det vel bare finnene som drikker mer kaffe enn oss. Så jeg vil først og fremst si at det fordi vi vant med god kvalitet på kaffen, og så det selvfølgelig noe med hvordan vi brenner kaffen og hvordan vi tilbereder den. You have much better taste than a lot of the other countries. So I believe that Norwegians drink pretty much only Arabica coffee and have never taken to Robusta. Vent, nå foregriper vi. Poenget her at vi konsumerer utrolig mye kaffe. Faktisk om lag 3-4 kopper om dagen per capita. Hvis du en kaffedrikker, det sannsynlig at du drikker mye mer enn 4 kopper. Per capita jo bare et gjennomsnitt. Stiller vi noen gang spørsmål til smaken på det vi drikker? Eller kaffedrikking bare blitt vane? Men hva smaker kaffe? Altså, det jo en verden av smaker, og kaffe smaker mye mer, har et mye videre spennvidde enn for eksempel vin. Jeg tror det liksom nærmere 1000 aromaer som identifisert i kaffe. Mer nyansert enn vin. Kan det stemme? Ikke kaffe kaffe? Ja, du får dårlig kaffe, for eksempel hvis du lar kaffen stå på trakteren I for lang tid. Men kjenner vi oss igjen at smaken kan være så nyansert? It is said that the taste of coffee can be more complex than wine, but I would say that depends on what coffee you're drinking and what wine you're drinking. They're both capable of being really complex and interesting drinks. But often the coffee you end up drinking isn't that subtle. You know, what big coffee companies do is they produce a really consistent product, which is the same each time you buy it, and which delivers exactly what you want. Og dette ikke for å snakke ned noen industrielle aktører eller noe, men det jo og har jo lenge vært fokus på at den skal smake likt, liksom fra måned til måned, fra år til år. Derfor har man tatt liksom kaffe herfra og derfra og prøvd å blande det sånn at det alltid smaker det samme. Naturlig det jo motsatt. Hvis du tar en farm, så det den farmen vil ha mange forskjellige produkter. Det ikke mulig for en farm å bare lage ett homogent produkt. Først og fremst så har du jo forskjellige bærtyper som har vidt forskjellig smak. Og det mange som ikke tror det. De tror ikke de kan smake forskjell på kaffe, men jeg kan nesten ta en hvilken som helst gjennomsnittlig forbruker som ikke kjenner kaffe noe annet enn som på en måte en drikk som man får på jobben eller brygger hjemme innimellom. Og sette opp en smaking med forskjellige bærtyper, og de vil veldig enkelt kjenne forskjellene. Skal vi forstå hva som utgjør disse forskjellene, så må vi se mer på hvordan kaffe dyrkes. Coffee grows in the tropics, basically. You can't grow coffee where there is severe frost, and that's why all coffee is grown in that central tropical belt. Selv om det finnes over 130 arter under familien kaffe, det hovedsakelig 2 bønnetyper vi konsumerer. Den første Arabica-bønnen, som den som definitivt smaker best og har evnen til å skape det mest nyanserte smaksbildet.
Så har vi Robusta, en kaffetype som hovedsakelig dyrkes i asiatiske land. Denne bønnen som navnet også peker til, svært robust. I motsetning til Arabica-bønnen som hverken tåler et for varmt eller for kaldt klima. Det 2 hovedgrunner til å bruke Robusta. Og den ene fordi man ønsker for eksempel en espressoblanding, få mer body, fylde, krema. Altså det på en måte et krydder i den kaffeblandingen din. Mens den største årsaken internasjonalt til å bruke Robusta, det for å senke prisen på et produkt. Men nå, tilbake til prosessen fra farm til kopp. Let's say we've got the plant established, so we've planted out the seedling, we've planted in, it's created a coffee bush, we harvest the plant there's cherries, usually red. For the best coffee, we must only pick the red cherries. So if we want to get a really nice cup of coffee into your office, we need to use hand pickers. Now we have to decide how to process our cherries. We have 2 possibilities. We can either dry them for a couple of weeks. At kaffen blir tørket med fruktkjøttet på en veldig enkel måte å forstå at det gir veldig annerledes smak, fordi at det da trekker fruktkjøttet inn i steinen da, som kaffebønnen. Or we can take them, put them in water and then pass them through a kind of a grill, what we call washing coffee, and then leave the stones for a certain amount of time in the water to fully clean or ferment. We then have to dry them, dry the stones, do what's called milling of the stones to remove the final parchments, pack them up in a sack, put that sack into a transportation system that will probably end up with it going through to a container, being placed in a container, shipped over. Etter alle disse stegene kaffen endelig på vei til Norge, men som grønn råvare. Altså godt over 80% av den kaffen vi drikker kommer som en grønn råvare og brennes av norske brennerier. Og i dag så har vi nærmere 80 små og store brennerier i Norge. Og et av de brenneriene tar oss hit til Ålesund. Ja, nå vi inne i hvelvet, inne i råvarelageret. Her det veldig mye verdier da, i kaffebønner. Den fra El Salvador, har akkurat kommet inn. Her det 2 paller fra Kenya, med 2 ulike typer fra Kenya. Her min favoritt for tida, som heter Etiopia Tabe Burka. Og den faktisk bærtørka. Så dette selve brenneren vår. Så her brenner vi i det vi har bestilling fra en kunde, så det veldig, veldig ferskt. Kvaliteten da på de grønne bønnene jo helt avgjørende, for du kan jo på en måte ikke lage gull av gråstein. Så du må ha en god råvare i bånn. Og da tenker vi at her det gjort masse godt arbeid, som vi betaler godt for, disse gode råvarene. Og da det vår jobb som vinner, da skal vi sette vårt preg på det. Som først og fremst å ikke brenne det i stykker. Sant? Man kan liksom brenne det veldig hardt og ødelegge det gode som bor i disse bønnene. Det blir som et kjøttstykke som du putter i ovnen. Ikke sant? Hvis du har en fantastisk god kvalitet, så vil du ikke at det kjøttet skal være helt gjennomstekt. Og det også ganske spesielt for den norske kaffesmaken. Da kan du si at vi vant med lysbrent kaffe. Sier de ute i verden da. Det interessant i den nordiske brennestilen de driver med i Norge. Men jeg tror også at da står vi litt på skuldrene til generasjonene bakover da, som alltid har vært vant til å få gode kaffebønner hit til Norge, fordi vi eksporterte klippfisk veldig mye fra Ålesund, her vi så gikk det store skip med klippfisk til Brasil. Og de skipene tok kaffebønner tilbake til Norge, og veldig ofte også hit til denne havna, som 3 minutter i gata her. Så vi må brenne det med riktig profil, og påvirke disse steinene, eller de bønnene da, riktig, og hente fram det som bor i dem da. Det faktisk litt likt popcorn. De skal begynne å poppe, disse steinene, fordi vi påvirker dem med varme. All denne lidenskapen til smaken på kaffe gjør at man kan spørre seg selv om
kaffe kunst? Let's define what the word art really means. To me, an artist is someone that takes raw material and creates something unique. Okay, so if you look at the painting behind me, that was done by an artist with coffee. Making 200 cups of exactly the same product in a row is not artistry, it's factory working. Coffee roasting is definitely an art, because you can definitely change quite a lot about the flavor of the drink you produce from it if you can control through things that you can control and produce the effects that you're looking for. And in the early days of coffee making, they weren't very good at those controls, but the way in which coffee roasting machinery now works is it's incredibly precise. And coffee roasters, the big coffee roasters go for consistency, and smaller coffee roasters, independent coffee roasters, might go for interest or curiosity. What can you find in this coffee? What flavors can you find in this coffee? Altså, jeg jo ikke enig I at det kunst, da, selv om det kanskje det man gjerne vil høre. Altså kunst I den forstand at du må jo på en måte vite hva du driver med, og det krever jo nøyaktighet og kunnskap hvis du skal på en måte få det til bra. Og det som litt spesielt med kaffe, mener jeg, I forhold til veldig mange andre produkter, som for eksempel vin, hvor på en måte bonden gjør en jobb, og så det ferdig flaska, og selvfølgelig kan det forandre seg, men I utgangspunktet så det da ikke noe mer du gjør med det før det på en måte ender opp hos forbruker. Mens med kaffe så har du jo liksom alt det som skjer I produsentland på farm og så videre, og så kommer det kanskje hit, og så skal det brennes, og det vil påvirke smaken, og så skal det da brygges som også vil påvirke smaken. Det det som så fascinerende med kaffe. Det så innmari mange detaljer som til syvende og sist påvirker sluttproduktet da. Og I det folk skjønner at det masse smak å velge mellom når det gjelder kaffe, så blir man kanskje flinkere til å stille spørsmål om hvorfor likte ikke jeg denne kaffen? Var det fordi den var dårlig tilberedt? Var maskinen kanskje ikke ren? Eller var det gammel kaffe? Var det feil malingsgrad? I min verden så ikke kaffe bare kaffe. Jeg kan ikke bare gå og kjøpe noe kaffe uten at jeg har tenkt over hva dette for noe. Det ikke så rart at når du da vant til å kjøpe, hvis du kjøper en kaffe på kaffebar eller kafé eller sånn, så det skal ikke så veldig mange gode kaffekopper til før du plutselig kjenner at den ikke så god den jeg var vant til å drikke. Og da det klart, da smitter det fort over. Og da det jo fort at de kontorer og sånn som har lyst til å legge litt ekstra I at man skal ha det godt på jobb da, de sier ja, ok, ja, men vi også har sånn god kaffe. Vi også skal ha sånn kaffebar-kaffe på jobb. You should always experiment with coffee. Coffee is, I don't like to go on too much about the wine comparison, but it's the same thing. It would be very boring if you drank the same glass of wine all the time, And same with coffee. Play with it and experiment with it over the day, not just, okay, I'm going to have this one, then this one, but, different ways and different forms of drinking during the day. And it repays that kind of study. Vi nordmenn drikker mye kaffe. Men kanskje kunne vi verdsatt hver eneste kopp enda mer, dersom vi utforsket hva kaffe virkelig har å tilby. What must be this morning? Coffee? Yes, Gracie. Cup of coffee before I start out. Vi ligger jo helt på verdenstoppen når det gjelder konsum. Kaffe ikke bare kaffe. Og det mange som ikke tror det. De tror ikke de kan smake forskjell på kaffe. Det en kjempestor verden av nyanser som setter en smak inn I det som kaffe. Jeg tror det ganske mange innovasjoner og ideer som klekket rundt en kopp kaffe.